Ikke noe drekking imellom. Velkommen til Makrellen 2018. Takk for alle som kom. Gledelig makrell. Målet er liksom å bare være flere der ute enn oppe på scenen. Og det var i fjor, som var første gang, så tror jeg vi var to mer i publikum enn i bandet. Og nå er det jo betraktelig flere her ute. Ja. Ja, man får til å hente inn med en byrå. Ja, to. Ja, det skal altså sies at vi er bandet har vokst siden i fjor. Men, Cecilie er ny. Har vært helt i utlandet, Danmark, for å hente. Og så må vi jo bare en liten sånn takk til han Kjomin på den der tromma der også. For han stilte opp for første gang i går. Sånn, etter at vi fikk frafall til en sånn... Som vi ikke skal snakke så mye om, for han dro til Tyrkia. Men det skulle vært en annen i bandet her, men så har vi i hvert fall fått en bra stand-in på bort der. Så liten klapp. Veldig glemt. Så har vi glemt. Nei, det altså, jeg er ny, men... Han kan introdusere seg selv. Var ikke du her i fjor også? Jeg var ikke her i fjor. Du var her i fjor? Ja, jeg var her i fjor, men det var der du ikke er her. Jeg var, ja. Da var du forfullt og... Ja, vi går videre. Hei! Dere må ta lokket da, foran her. Stopp noen hodet under hele første låt. Det var den beste låten vi hadde, liksom. Det er deg. Var det vi? Ja, vi spiller bare en sånn... Det første dere hørte nå, da, det er sikkert veldig mange som er nysgjerrig på hva var det der for noe. Det var da en sånn såkalt jig fra Irland, og vi spiller bare litt sånn diverse... Noen låter har jeg kanskje hørt før, noen ikke. Så neste låt er en... Ja, country-låt. Skal jeg ikke kalle det det? Jo. Den heter Prettiest Thing, hvertfall. Abbott Brothers, som er vi har hørt på. Ja. Sure.